til meg, Jenny. Jeg vlogger når jeg alene. Fordi jeg ensom når jeg alene. Jeg har masse besøk av Theodor, men sånn som i dag, jeg alene. Og jeg må bare ha noen å snakke med. I dag er det søndag. Klokken er 2:30 på dagen. Jeg tenkte å starte en vlogg, fordi igjen, jeg ensom. Jeg sier ensom litt sånn ironisk. Selv om det å være ensom ikke er noe å tulle med. Men jeg er jo litt ensom, men du blir litt gal når du bor alene. Men jeg tenkte å vise noe. I går åpnet Norge opp igjen. Det er jo kjempegøy. Jeg føler alle på sosiale medier var ute og feiret at Norge hadde åpnet opp igjen. Jeg skal fortelle hva jeg gjorde. Jeg var i leiligheten min og installerte en ny støvsuger. Så dette her er min nye støvsuger, som jeg har fått av mamma. Så i dag har jeg støvsugen og vasket litt. Ikke spør meg om hva det er. Jeg har også fått med tørkestativ. Det står her inne på gjesterommet. Kanskje jeg skal lage en leilighetstour. Vi får se. Og soverommet mitt er likt som alltid. Det må jeg rydde. Jeg har litt mye klær på gulvet. I dag er en sånn dag der jeg sikkert kommer til å sitte i joggebukser og hettegenser hele dagen. Men noen dager er det like greit. Det var egentlig ganske fint vær i dag da. Og jeg skal sitte inne. Jeg har ekstremt vondt i kjeven. For jeg har vært litt engstelig de siste dagene. Og jeg har en tendens til å drive og stramme kjeven. Å, det gjør så vondt. Jeg har fått beskjed om at når jeg har vondt i kjeven, må jeg bare prøve å ikke anstrenge ansiktet mitt. Og være helt slapp. Og bare sitte sånn som det her. Har jeg fortalt at jeg er glad i popcorn? Jeg har i hvert fall en popcornmaskin. Og se bort ifra alt rotet. Jeg har hatt besøk i helgen. Ikke at jeg skal skylle på det, men jeg kan skylle litt på det. Jeg tenkte i hvert fall at jeg skulle lage meg popcorn. Hjelp! Nei, det går bra. Nå har jeg popcorn og vann med lime oppi. Det var veldig mye popcorn da, til kun meg. Altså, jeg elsker popcorn. Jeg elsker popcorn. Jeg har slutt ikke tenner enda i dag, så jeg gjør det nå, selv om det er midt på dagen. Jeg har en vase på spisebordet mitt. Dette er en vase, men det ser litt rart ut når det ikke er noe oppi. Og så fant jeg ut av det at man kan plukke strå utenifra, og så ta det oppi. Rett utenfor vinduet. Jeg gjorde masse strå. Så nå skal jeg gå ned og plukke strå, for å håpe de andre naboene mine ikke ser ut vinduet. Og tenker jeg veldig merkelig, så plukker basically gress. Og nå har jeg strå. Nå må jeg bare fikse det. Og det vet jeg helt hvordan. Det er alt for langt, så jeg må bare klippe det. Sånn at det ser bra ut. Hjelp. Jeg liker at det er dette jeg bruker søndagen min på. Jeg bare bruker saksen og klipper det av her. Og så opp i vasen. Wow. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Det så litt merkelig ut. Jeg vet ikke helt det. Det ble jo i alle fall sånn som dette her. Jeg vet ikke hva jeg synes. Jeg fikk meg en tur ut av huset i hvert fall. Og det er jo bra. Greit. Jeg har laget en mening. Jeg likte det. Det ble koselig. Så lenge de ikke begynner å brenne. Da brenner det nok godt her inne. Og det er jo høst. Nå kan man se rumpene. Det er høst, så det er koselig høstpynt. Nå skal jeg sette på det nye albumet til Kjartan Lauritsen, og så redigere litt. Det høres ut som en fin plan. Nå har det plutselig blitt mørkt ute. Jeg kommer aldri til å bli lei utsikten herfra. Men det har blitt mørkt. Klokken er 8:58. Jeg må snart gjøre meg klar til å legge meg. Jeg kan ikke være våken for lenge i dag. Da blir jeg trøtt i morgen. God morgen! Nå står jeg på badet. Jeg holder på å gjøre meg klart jobb. Klokken er snart 7:30. Dette her er setupet mitt. Iskaffe, iste, iPaden så jeg kan se på YouTube. Og så ordner jeg meg og gjør meg klart å gå på jobb. Jeg tror jeg skal vlogge litt mer når jeg er ferdig på jobb. Jeg er tilbake fra jobb, og jeg holder på å lage meg selv middag. Jeg har kokt opp makaroni, og nå holder jeg på å lage sausen. Ikke så komplisert middag, men jeg synes det er veldig godt, så jeg er fornøyd. Hallo! Nå er jeg nettopp kommet hjem fra jobb. Klokken er ikke så mye. Han er 3:30. Men jeg er skrubbsulten, så jeg tror jeg bare lager mat med en gang. Til middag, tenkte jeg. Å lage nuggets. Og så tenkte jeg å koke ris til. Men jeg vet ikke hvordan man koker ris. Og når jeg tenker over det, tror ikke jeg at jeg har en ren kasserolle. Så kanskje jeg bare skal spise nuggets. Jeg kan spise nuggets og pølse. Det funker. Jeg må forresten vaske her. Bare vaske og rydde i leiligheten min. Jeg vet ikke hva jeg driver med. Så lenge det blir middag ut av det her, er jeg fornøyd. Jeg elsker de her gigantiske isbitene. Det er genialt. Jeg har bare gått ifra maten på stekepannen. Det var kanskje ikke så lurt. Det jeg drikker på de siste er sånn istesaft. Jeg kjøpte den i går, og den er allerede halvfull. Jeg må slutte å drikke. Ikke så mye saft. Nå gikk jeg ifra stekeplaten igjen. Dette er nok ferdig. Vi sier dette er ferdig. Og du ser at jeg trenger å vaske og rydde i dag. Så her er middagen min i dag. Og så har jeg ketchup og sweet chili sauce og iste. Jeg synes det er god middag, så jeg er fornøyd. Og sånn skal jeg se den nyeste episoden av Side om Side på iPaden min. Selv om jeg har TV her borte. Men jeg ser dårlig hvis jeg skal se på TV-en fra spisebordet. Så da er det bedre med iPaden. Jeg bruker jo egentlig briller, og de ligger i bilen. Så nå ser jeg på iPaden. Men det går bra. Se her. Nå skal jeg sluke ned på hele den her, men jeg skal først helle den over i Starbucks-koppen min. Det er et eller annet med å drikke fra den koppen. Jeg elsker det. Leiligheten min har tatt nå. Jeg vil si at det er ganske ryddig her, utenom bordet og sofaen og sånn. Men jeg holder på å spise. Jeg vet ikke hva denne videoen her er. Jeg bare filmer når jeg vil filme. Jeg skal prøve å være mer rutinert i neste video, og filme litt mer alt i løpet av dagen. Nå filmer jeg bare sånn 3% av dagen. Jeg sitter i sofaen, ser på YouTube. Jeg spiser ost og kjeks, eller det jeg kaller ost og kjeks. Kjeks med brunost. Jeg har funnet ut av det, og det er jo egentlig en ekstremt god ting. Så da spiser jeg elsker brunost. Dette var den korte.
flotteste videoene enn noen som har laget på en god stund. Men hallo, det er min YouTube-kanal. Jeg bestemmer. Det er mine regler, så dette blir en kort vlogg. Hva vil folk se på YouTube-kanalen min egentlig? Det er noe jeg har nødt til å finne litt ut av, og finne ut av hva jeg vil lage. Jeg vlogger jo bare. Men så er det litt med at jeg må ha tid til å gjøre alt også da. Det er bare 12 timer på en dag, hvis jeg skal sove. Men, tusen takk for at du ser på videoen min. Så snakkes vi forhåpentligvis i min neste video. Ha det bra! Rainy day, on a rainy day.